téléphone, viens, on les amène. Thank you.
Ja, Tor Arne, hva sier du? Det var god lærdom på hesten. Å få lov til å gå sammen med mange andre. Ja, det gikk jo fint, gjorde den ikke det? Ja, men fulgte de andre de første par rundene, så fikk en lov til å strekke ut litt en runde. Det gikk fort på oppløperen også siste gangen da. Fisj da. Men altså, har du tenkt å kjøre mønstringsløp, eller? Det er ikke det som har vært planen. Nei, men det her går jo mønstringsløpet med hendene på ryggen, gjorde den ikke det? Ja. Jeg har vel egentlig gjort det, men jeg føler ikke at jeg er helt der enda. Nei, vi må få noe hurtig arbeid, så er jeg sterk nok, hele veien kanskje. Vi har jo ikke kjørt full distanse, men planen er å kjøre noen rutinløp i sånn 50-fart, så vi får hester på alle sider og litt mat rundt. Ja, men det var jo helt fint nå da, du kjørte jo fint da, det lå helt ytterst og slapp noe mellom deg og hele pakka. Ja, men han er regelarbeid og... Han har blitt dressert av et par gamle valgaker hjemme, så han vet at han må høre. Det høres bra ut. De har jeg svart mye på, altså. Ja, klart det. De lærer selv med seg imellom, det er bedre enn du kan begynne å mase på dem selv. Ja, altså, hestene dem er veldig kontante. Ja. Det er en klar kort beskjed, ferdig med det. Ja, sant. Ja, hesten var fin, var det ikke det? Jo, nå får du se som det skulle. Ja. Dette har vært en veldig fin tur. Det høres bra ut. Lykke til videre. Takk, takk. Her var en pony, en lysebrun, hva heter den her? Sander. Sander, har han gått mye løp? 20, tror jeg. Ja, han gikk jo veldig fort da, innimellom. Ja, innimellom galtene så går den. Ja, han hørte klikket litt i sko, er den bort på seg litt, eller? Ja, vi har slitt litt med at den er bort på seg og sånn, så vi prøver å få ordnet opp i det. Ja, men du er holdt til på rekrutteringsskallen? Ja, jeg holdt til her på Pyrik. Ja, og det er bra å være der? Ja, det er trivis. Ja, det er bra. Og du har hatt denne hesten lenge, eller? Siden man var 2 år. Åja, så du har kjørt mye løp med den da? Nei, ja litt. Han har vært den som har vært med sånn skadet og vært mye i kroppen. Tror du det? Men nå er han i orden. Ja, håper du det. Du har med deg venninne her også. Ja. Du har en svart hest, eller mørkebrun. Ja. Den traver jo noe grass alt innimellom da. Ja. Du var redd du skulle kjøre fra seg her i Kalfros 2 år en gang, ja. Det ble jo kanskje litt for fort innimellom. Ja, det går litt fort innimellom. Ja, fort rekord har den her, da. Han har ikke fløgget så godt i løp. Nei. Men han har fløgget veldig bra nå etter han hadde dam på besøk i sommer. Oi, så er det hingst, altså. Ja. Men som har kjørt mye løp med deg, du, eller? Det har bitt noen, i hvert fall. Hva heter han her, da? Utter Kår. Ja. Så du er fornøyd med hesten? Ja. Og du følte på en rekrutteringsdagen, du også? Ja. Ja, ja, det er den triveste, dere. Trives veldig godt. Er det mange som har ponyer, eller er det flest andre hester? Det er 4 store og så 4 ponyer. Ja, så da får du trent sammen? Ja, vi trener en del sammen, og så trener vi litt alene da. Ja. For hvordan det passer med skole og sånt. Ja, det er viktig å ta skolen først. Ja. Ja. Men dere er fornøyde med hestene deres? Ja. Ja. I hvert fall lykke til videre. Takk. Odins Ravn, ja, når du har vært ute og kjørt, hva sier du? Nei, det er en fin opplevelse at han får hesten. Ja, han skal læres alt sånt, så oppført seg fint. Det er første gangen da, som han går i sånn på stor flaks. Ja, men var ikke det en fin opplevelse for han det? Første gangen som vi kjører litt fort i rett vei nå. Bare la han gå du, så er det lettere for han. Ja, det er sikkert. Jeg tenkte ikke å kjøre inn hjemme. Ja, ta bort det. Ja, er det noe du har hatt for han dag 1, eller? Ja, han har hatt for dag 1. Fått gjort mye med jobben, eller? Ja, vi har jo aldri kjørt noe sånn spesielt fort, men alt har jeg gjort selv. Ja, fått lagt mye arbeid på den. Ja. Ikke vært noen store utfordringer? Nei, mora var en stor utfordring når hun var født. Ser du det? Ja, derfor fikk jeg en magasår, tror jeg da, at det var derfor hun fikk magasår. Mora var jo slem mot meg, eller? Mora var jo slem. Ser du det? Hun fikk en begge mellom. Usha meg. Ja. Den hadde en hard start på livet. Ja, da, men du er fornøyd med hesten så langt? Kjempefornøyd. Ja, det er bra. Det er bare å trene på også. Kunne ikke få noe likere hester. Nei, det høres bra ut. Men så har jeg da bror. Han er til salgs da. Er det? Ja. For du kjører sommeren. Det er romelden. Er det det, ja? Den her er etter? Ja, det er dotterutedning. Dotterutedning, ja. Snerten fin hest, hvertfall. Ja, det er det. Absolutt. Så lykke til videre, min. Jo, takk, takk. Følge med, ja. Vi sto og så på. Det gikk fint, tror du ikke det? Dere har kjørt mye, dere tror jeg. Vært i banen flere ganger. Ja, det har vært noen turer i banen. Ja, ja. Ikke her. Men har dere vært noe de oppdretter på selv, eller? Ja. Ja. Så det oppfører seg fint, da. Ja, veldig snill, faktisk. Ja, hva hører med husken da? Du kjørte i banen her nå, hva synes du? Ja, jo, det går bra det. Ja. Så nå er hun døttet ut av litt, så hun flyr ikke så fort som hun skal. Nei. Ja, men det er jo bare 2 år da. Jeg tør ikke å kjøre så fort, for da traver jeg ikke ordentlig. Nei, men det er viktig det at hun kjører akkurat så fort hun traver. Ja. Så hun øker det på etter hvert. Jeg kommer det. Men er du fornøyd med hesten da? Ja. Ikke vært noen store utfordringer? Nei. Få trene bra?
Ja, ja, ja. Ikke helt fornøyd? Nei, vi tror han litt lite vinter. Ja. Ja, men det jo bare to år, så det et år til kriteriet, ikke det? Ja, det. Ja. Men det en grei og fin hest å drive med, hvertfall. Ja. Så det fornøyd sånn? Ja. Ja, hva sier du? Blir du en kriteriedeltaker? Nei, der ikke? Der jeg ikke innmeldt, så det slipper jeg å tenke på. Nei, men kan du være med i storløpet på ellers? Ja, da. Ja. Men dere fornøyd, hvertfall. Ja, og derfor har lykke til videre. Takk. Lykke til videre. Takk, takk. Vestringstjerne, han var tøff i trynet når han kom her, men han har roet seg fælt nå. Ja, han har i hvert fall roet seg noe. Han var kjempefin travin, du kjørte i banen her da. Ja, ja. Jeg liker litt tråkk enda, men han... Ja, så var det ikke sånn ut, han travet på. Nå tar han noen ut, ja. Da kjører han litt opp ut. Ja. Da hadde han gått av naturen da, eller? Ja, ja, ja. Han har gått opp og vært med litt. Ja, ja. Er det noe du har hatt hele veien, eller? Ja, jeg havde han selv. Ja. Så jeg oppretter på han. Ja. Så du så, så langt er du godt fornøyd med den? Ja, nei. Roa seg litt, si. Den får roa seg, jeg har ikke blitt så hils når jeg skal stå her. Ja. Men nå, jeg snakket med meg ut i bana, og hun sa at sin hadde vært her i vår. Så han var jo helt rolig nå. Ja. Så jeg håper når han skal være rolig, for han er rolig hjemme. Ja, ja, ja da. Så, men da er det godt jeg, at jeg kommer til trafikken da. Ja, og jeg har jo merger da, så han er jo vant med merger. Det er jo mest tilstand jeg reagerer på. Du skal ta dem? Ja, han er litt skjær. Jeg har en varmblås to år sinst, og det er han her som er sjefen. Så, ja, det, ja. Så det er litt det. Så det er bare å få trenet på da, skjønner jeg. Ja, ja. Jeg håper vi skal få ti mønstringsløper da. Ja, han ligger godt i rute til det, gjør han ikke det? Nei, jeg tror det. Ja. Så, fort kjørte dere nå? Jeg lå mellom 2.15 og 2.10, og så kjørte jeg 1.55 gjennom Stelsvinn da jeg var ferdig. Ja, da kan du et par ruter arbeidet her, og så kjører du mønstringsløp. Ja, jeg håper det. Så, men det har i hvert fall godt å få være med og se litt andre og gå i felt. Jeg kjørte sølvkjøring før jeg igjen, så, og da ble vi liggen tre fremme, en elogitet og en utenfor meg, og da gikk en slekk og lette i hugget. Så det kan enda du da ha skjulappet og konsentrere seg litt med meg. Ja. Fin hest hvertfall, du får lykke til videre. Jo, takk. Hva heter den hesten her da? Campus Pris. Det var det, ja. Hva sier du, men? Jo, litt problemer med litt tenner om dagen, men ellers så har vi nå bare fått bra tilbakemeldinger. Ja, ja, han så jo trava veldig fint og oppført seg fint. Og... Syns det. Ja, ja. Så har du noen du har hatt da han var liten, eller? Jeg har født oss, ja. Ja, så har du fått gjort en del jobb med den? Ja. Stelt mye med den? Stelt mye med den. Ja, så det tennene sliter litt med, altså. Ja, hun har hatt litt problemer der, så det har vært fint. Det er noe normalt, så. Ja, da, men det går bort, vet du. Ja. Du kjørte i banen her, det gikk jo greit. Ja, det gikk fint, det. Ja, du var ikke med hele veien, men han travet jo veldig fint, da ville de fremover og... Ja, da, altså. Så det blir bra. Men på grunn av at på tegnene, så begynte det å plages litt, så begynte det å gå litt skjevt. Gå litt på denne tommen, ja. Ja, ja. Derfor var vi litt plaget med Marie. Nei, det var bra, fint kjørt. Han fikk vært med i trafikken og fikk en fin opplevelse. Var ikke det viktig, ja? Kjempefornøyd. Ja, det høres bra ut. Ja, ja. Da er kusken fornøyd, og da er du fornøyd, så er det bra, da. Lykke til videre. Takk. Briskebypilen, var det det? Ja, den var flott hest, da. Ja. Ja, har jo stamme som forpliktet, da. Var etter Briskebyfrøkna og... Også Jervin. Ja, ja. Kan det bli noe stort bedre, da? Nei, jeg tror ikke det. Nei, og du har vært på utstillingen og tatt ribben raka, er det ikke det? Jo. Ja, ja. Så nå er det Veikele Balder. Ja. Ja, ja. Nei, det var et kjempeflott hest. Du har fått trenet bra, og han er sterk og god. Og... Ja, han virker veldig... Det er vanskelig å få en trøtt, da. Ja. Han er sterk. Ja, ja. Men det er ikke det viktige. Men jeg har kjørt veldig mye tungt, men fordi at han er stor, så jeg har ikke kjørt noe fort. Ja. Han har fått godt på noen biter, så jeg vet jo at han kan springe fort, men det er liksom mer... Han er nesten vanskelig å kjøre sakte med, for han blir irritert liksom. Du så jo det i banen i stedet, ja, ja, ja. Han går og bare tøyser når det ikke går unna liksom. Ja, han er bare en ung gutt denne da. Ja. Ja. Nei, men du synes han så veldig fin ut da. Han kom ut i banen da, så han jo en ordentlig kar ut da. Han eier verden sin. Ja, ja, riktig. Tenk å lure på det. Nei, nei, det er moro å ha en sånn hest, er ikke det? Absolutt. Og reise med snill og grei og bråker ikke noen ting. Det er jo helt utrolig flott da. Han, jeg tror han ser... Overlegen liksom. Ja, han skjønner selv at han er fin, tror jeg. Ja da. Så du er godt fornøyd med, skjønner jeg da? Ja, absolutt. Så det bare ikke hender med en, så at han får lov til å være hel og frisk. Og... Ja, han er
ikke vært noe tull. Han har jo vært vekstum da, selvfølgelig, ja. Når han så stor som han ja. Så han har jo bare tatt det med ro. Ja, men nå blir han jo tidlig ferdig når han vokser nå da. Han kan bli ikke stort større nå, gjør han det? Han høy bak nå. Ja, litt rann i... Ja, ja, men få på seg noen måneder selv, så han ferdig. Han har jo veldig god teknikk da, så det liksom på en måte at han klar for det, tenker jeg da, som ja. Viktig. Bruk litt tid på det. Han jo helbror til den Briskeby-Anna, som var ja. Med fem i derby, han ja. Satt fast, så det jo litt... Da må du ha mål om å bli litt bedre da, denne herre da. Det bare to år til han derby. Han sier det. Oppdretteren sier jo det, at han har aldri hatt en så fin hest som denne, men han kunne ikke ha flere ringster, så... Det blir litt press på deg nå, skjønner jeg. Vi bare tåler det. Ja, det bra det. Ha lykke til, hvertfall. Tusen takk. Ja, Harald. Hva heter hesten din for den igjen? Han her heter Gale Jerkel. Det var det, ja. Ja. Du slår han sleit med travet. Når var han gjorde det? Travet er så fint, så. Ja, du, det er, han er linjetraver. Ja, men nå traven er veldig fin. Ja, og linjetraven er ofte slik at før de greier å finne seg finne ut av det, så hunkler det, så går det litt om det. Så han, de siste 2-3 månedene har han egentlig kommet seg veldig. Ja, og sånn er det bare 2 år da, altså. Ja, det sånn. Ja, du kjørte ikke så dårlig, fort kjørte du? Nei, vi kjørte bare sånn mellom 2.10 og 2.20. Ja, men var ikke det greit da? Jo, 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 det gikk veldig greit. Vi slapp på litt etter mål, og da gikk han 46 rundt. Å, oh, yes. Ja, da har du... Han har jo litt fart hvis den... Får det til stemme. Ja, ja. Men da er det viktig at den ikke kjører fortere enn at jeg tror... Ja, så er det at det var en fordel å kjøre, kan du si, på slutten, for at... Som så mange andre, som en Murtvedt Jerkela, som man flyger et stund for å flyge. Du er best på 2.6 og videre, da. Det kan godt hende, men det er jo såpass, kan du si, lett i trame. Ja. Og i og med at han går etter seg, så kan det jo hende at han ikke bruker så mye krefter på oss og legger litt mark under seg, da, men det vet vi aldri. Nei. Men du har jo vært litt pessimist, men nå må du være optimist. Ja. Når jeg hører meg en stund, så vet han jo det at det kan snu veldig fort, så... Er ikke det som er moro med unge hester, da? Plutselig vet han når det snur. Ja, det er. Nei, vi synes den var kjempefin, så her må vi bare fortsette, er ikke det? Jo, nei, men du kan det som jeg synes er mest, kan du si, bra, er jo det at han har oppført seg så fint, da. Han har ikke bråket helt tatt. Nei, og han har vært veldig grei å ikke være noe stri eller dum eller noe sånt, så derfor så... Ja, det er det positive, ja. For da får man bare glu på å kjøre. Ja da, ja da, det kommer litt etter hvert. Og nei, han har ikke, det er så mange, utrolig mange gode i årgangen. Ja. Og når du hører om, du leser om at han, Persson kjører 34, ja. Kan du si, han har sikkert et lass som han kjører med under 40 med, vet du, så. Men vi får... Hvert individ har sin historie også, da, så må ta det derfra, må du ikke det? Jo, så tenker jeg at det er jo... Man trenger løp i hverdags, ja, ja, yes, så det er... Disse er gode hester som tjener 2 millioner som til 3 og 4, de starter kanskje 10-15 ganger. Ja. Det blir ikke mye løp, det er løpsdager av det heller da. Nei, det. Men vi ønsker oss alle en sånn hest, det er klart vi gjør. Ja, men hesten din var fin, Harald, så du får lykke til videre med den. Takk for det. Argentan, du sa du skulle kjøre fra en Harald i dag, men det gikk ikke, men det var ikke langt unna da. Jeg visste at ikke jeg skulle det. Ja, men er det trav? Det var skikkelig fint, han var litt langt trav inn. Han kom seg, han la seg til mer og mer, ja, det var finest på slutten egentlig. Ja, han tok inn på dem på slutten. Han bruker nok et par hundre meter på å legge seg til. Men det var veldig strekk i beina på han, så. Ja, det er det, så det er nok derfor han sliter litt med å få til steget sitt da, fordi han... Han trenger litt styrke og kjøre. Ja, jeg tror det. Dette tror jeg blir en fin hest. Vi får håpe det. Ja, ja. Harald var jo skikkelig fornøyd med sin nå. Ja, ja, ja. Men han snakker jo bare ned. Han ja. Er bedre enn han. Så det er 2 fine toåringer da? Ja da, vi har det. Så vi får trene på. Det får du gjøre av ja. Mønsterstøp. Det greier om en måneds tid. Ja, vi får håpe det. Ja, ja. Lykke til. Takk, takk. Amine LR, ja. Hva sier du etter å ha vært ute og kjørt? Nei, du kan si at vi har ikke øvd med så mye fart enda, så vi henger litt bak. Ja, ja, men det er... Vi har kjørt stort sett bare... Vi har kjørt mye, men ikke fart. Men er ikke det viktig å ha fått kjørt mye så hesten er sterk og god? Ja, ja, akkurat det. Og så har vi ikke vært klar for det. Hun er litt treg. Ja, ja. Ja, men hun oppførte seg fint, og... Ja, ja, ja. Hun var jo fint trav igjen, da. Ja, da. Det er jo leggsen etterpå, men det er litt fast, da, skjønner du, så vi... Ja, det så jeg første runden, så gikk jeg litt fast. Men den siste runden, så gikk det bedre. Ja. Men vi får hovedtager nå i morgen, så vi skal sette på litt tyngre sko foran. Det kan jo være å hjelpe litt, Rane. Hjelpe litt. Noe det har hatt seg å være litt der, eller? Ja. Ja. Men nå har vært mye verre enn nå. Ser du det, ja? Og jeg har vært her. Men det er bare... Med, så var det her ugrett. Det var for trellestand. Ja, men nå blir det sterkere, og så finner du ut av deg selv, vet du. Ja. Så da plutselig, der sier jo det når hester er mye passiv, det blir det beste. Ja, de sier det, ja. Da får vi håpe det. Nei, det er ikke som brorsen, for å si det. Hva heter han da?
Lilla Mare. Ja, den är jättebra. Härligt. Mm. Ja. Den blir nog lika god den här. Så ja, lite bättre kanske. Där vi färdig. Ja. Ta tid till hjälp liksom. Ja, gör det. Lycka till vidare. Jo, tack ska du ha. Ja, Linne, jag såg du på hästar då. Vad fina hästar. Såg du hästar? Ja. Gick de fint? Vad heter hästen dere har med dere? Mine. Amine. Amine, hun så veldig fin ut da. Du med og steller Amine, eller? Pusser av sånn? Skal du bli hestejente, eller? Skal du ikke? Skal du ikke? Skal du bli håndballjente, du, kanskje? Ikke det, eller? Nei, hva sier mamma? Det hestejente? Det hestejente. Ja, hun liker å være med i trafikken. Ja, hesten deres oppførte seg fint, var det ikke det? Ja, ja. Så det bare å trene på? Ja. Ja, om noen år, Amine, kan du være med kjøre, vet du, når du blir større. 6-8 år eller kan være, kan du med ponytrav og masse muligheter. Jeg er med litt hjemme nå. Er det det? Ja. Ja, det er bra. Hestejenter, det er viktig å ha mange hestejenter. Kom meg nå. Ja, Katrin, har du sett på toåringa? Ja. Det ble lang dag i dag da, men... Ja, det går bra hvis man har så fine hester rundt seg. Ja, veldig fine hester. De har gått superbra i banen. Ja. Så vi var stor fornøyd med dem. Ja. Ikke var det noen overbelastninger eller sånt? Så ikke noe. Nei, veldig få anmerkninger, så det var veldig, veldig bra. Så det er bare å trene på videre. Ja, ja, det høres bra ut. Vi ønsker dem lykke til, si. Lykke til, ja. Nei, da har vi vært på toåringer forbi. Det ble en lang dag i dag da, men det var moro når det fine hester, er det ikke den? Ja, det ble bra. Veldig fint og veldig fin kjøring. Det var, fikk samlet alle sammen og varmet sammen alle og skilte seg litt ut hvor langt de har kommet, men det var jo... Nei, det var bra. Veldig bra og veldig fornøyd med opplegget på det, så... Og det kan vi få litt trua på hesteren og få se at de kanskje er litt... bedre enn de hadde regnet med, og at de har trent bykort, så det var bra. Veldig bra. Ja, ja, de var jo bare... De fleste kunne gått mønnsynsløp, kunne ja, det ikke? Ja, det var to stykker som ikke var klare for det. En hadde gått, og resten var jo liksom klare, så den, det er bare å få gjort et hurtigarbe til, og så er det å melde. Hvordan bør de trene utover nå, synes du, når de har begynt å få gått mønnsynsløp og vinteren starter opp? Ja, det er jo å legge inn mye jobb, da. Kanskje fortsette litt med distanstrening, men samtidig at du en dag og gang innimellom gir dem noen intervaller som får opp pulsen litt, som ikke bare vil gå på sånn seikjøring. Det er viktig at de får gjort det, så og om noen vil legge opp et opplegg at du bare vil trene intervaller til hurtigarbeid eller hva det er, to ganger i uka, så gjør de det. Er det andre som sammen, det må ikke bli liksom at de sier at jeg skal trene vintertrening og jeg skal trene tungt, men samtidig så må de en gang innimellom pusse på dem litt, så de får opp pulsen så de ikke blir. De vekster fortsatt, og kanskje du får litt sånn seine muskler og sånn, og jobber for mye på for dårlig intensitet for lenge om gangen, liksom. Så det er... Men få pulsen som bygger, er det det du mener? Få pulsen en gang innimellom, for det er det som bygger, egentlig. Det er det som bygger hurtig, både muskelfiber og alt mulig sånt, og som fortsatt er utvikling, så det er viktig å begynne å trene litt, og puste litt fram, altså. Og når du begynner å kjøre litt hardt en gang eller to uker, så må du jo... Så må du få litt fri. Ja. Det er det som er viktig. Legge seg til å oppleve, lage seg et opplegg på hva er trening og hva er samtidig. Så hvis du har litt dårlig samtidig for at hesten går bare i luftegården en dag, så kan du skritte en tur eller finne på et eller annet, eller ha den på leiligheten. Men at ikke blir sånn halvveis hardtrening eller dårlig trening hele veien, for det blir for dårlig. Flott, det var mange fine hester. Mange fine hester, kjempebra. Bare om forbud om godt til mønstersløp og løpet neste år. Det er viktig. Ja, Kristian, du har gjort en bra forarbeid. Du hadde jo lagt det rette så det alt fungerte i dag, gjorde ikke det? Det var veldig artig. Ja, mange fine hester og... Veldig fine hester. Og bare hyggelige eier bare, og tre. Bare hyggelige folk. Ja, og mye, ja. Ja, og så var det jo artig når det kommer trener og hovslager og veterinær og da liksom får sjansen til å spørre om alt de lurer på, og bruker god tid og... Ja. Og hesten ble utrolig godt hemt. Ja. Alle sammen. Ja, men folk er flinke med dem. Ja, det har de vært. Ja. Ja, da er det jo bare å ønske dem lykke til videre, og så håper vi ser at noen til våren, både i løpet og utover og greier, ja, absolutt. Det er så artig å følge med i dag. Ja. Du hadde gjort en bra jobb, Kristin. Takk. Ja.